Góðan morgun. Halleluja. Hvar som orðla minni. Kjeli jól vått nutjar, og så vidare. Ja, Førska King James så kommet ut. Kommet ut I alla bokhandlarna I följenösne. Og jeg prenta I 1000 eintøk. Og omlai 300 selt nu ta I 2 måneder farner. Det halde jeg etter öllna døma, etter omstøvnen, ikke så gale, nok så vel nøgt ut her. Det måste minnas till att folk vet så lite. Och marknaden så mätt av rösten. Öll halda till en bibel, vi har flera bibler här. Jag tar hem så att gänga fram och folk kommer bli mer och mer upplyst om det att det här alltså inte tan samma. Det tan ratta bibeln. Han skulle ta standande här, han skulle ta liggande här nattborgen och standande I bokhyllene till han för kärsta. Det kvar som bibel. Dal och Victor 8. King James bibeln en annan kjeta. En annan kjeta. Det finnes egentlig tvær bibler. Og der har tvei opphav. Tvei støter kommer fra. Til Antiochia og Alexandria. Antiochia I Syria, og så Alexandria I Egyptalandet. Den antiochiska linjen så, hun begynner I apostelen, og til opprunnelige handritene til 30 til 5 etter Krist. Så igjen har vi et syrisk handrit. Her det som heter Peshitta. Den teksttypen heter Peshitta. Nå gjør det mellom 100 og 200 etter Krist. Så har vi det gamle latinske og syriak. Og hun var gjørt etter de opprunelige handritene mellom 100 og 200. Så har vi papyrus handrit. 45% av tøymen den tradisjonelle teksteren, og de fra 130 til 400. Så igjen har vi unsial og kursiv handrit. 95% av tøymen som vi har, etter de tradisjonelle tekstene, som Textus Receptus, som underliggende for King James. Og det fra 130 helt fram til 1500. Kordet til å gjøre. Så har vi latinske bibler, som valdenserne og brukte, kanskje hugonottan røsene. Og det her stender 1100 til 1300, men nekvar sier kanskje atter til 600 til atter til 500, men fram til 1300 etter Krist. Og så kommer vi fram til Erasmus. Han gjør det et prenta grekst Nye Testamentet I 1522 etter Krist. Så et første I 1516. Så et neste 1522, sendt 1522. Det tar vært av mer finpussa. Så kommer vi fram til Lutherbibelene. Fra 1522 og 1534 og 1545 kom han seg 3 utgaver. I øyen seg 3 utgaver. Og hun var tyskeren. Så kommer vi til England, så har vi Tyndale Nye Testamentet, 1522, Coverdale Bibelen, 1535, Matthews Bibelen, 1536, The Great Bible, 1539, og til enska bibler. Så kommer vi fram til Stefanus. Han sa det griska Nye Testamentet fra 1530. Så har vi Geneva Bibelen fra 1530. Bishops Bibelen fra 1538. Og så har vi Theodor Beza. Han gav et grekst Nye Testament I 1598. Og så kommer vi fram til King James Bibelen 1611. Heter en linje. Heter en tekstur. Du først langer atter så ganger atter her til. Det ganger atter til det gamle latinsko. Det ganger atter til Peshitta, det syrisko. Ganger så atter til opprunnehandritene som apostlene skriver av.
vi sterkum vittnesbord. Alexandria. Her hever du papyrus handrit, og det særlig P36, P45 og så videre. Og det skriva I omlag 200 etter Krist. Så hever du Clement, 130 til 215 etter Krist. Origen, 144 til 238 etter Krist. Og dette heter falslærere. Ta tryggva på endreføing ui døpe. Det er som falkakirken lærer I det. Så sånn hever du fullt av folk som døpt, men som ikke frelst. Spørs dem det frelst, om det viser ut av til himmel så vet det ikke. Det vet ikke hva god krever. Det vet det ikke egentlig, ja. Det slett ikke bibeltryggvande. Det er ikke med, det stander ikke av Bibelen, det stander av kyrkjene og sin tradisjon. Og presten og sakramenten, som alltid bare påfunnet. Mannagjørst. Det egentlig forskrifter til de frelste at gjøre. Ta du våren frelste, så skal du døypast. Og ta du frelste, så det at møtes vi tryggvande, og her brøta ditt breie og drekka vinsaftene, ikke vinne, men vinsaftene, til å minnast, fagna, Jesu fullgjørd av vers 24. Vi har her Eusebius, 230 til 340 etter Krist. Så har vi Vatikanus, og et korrupt handrit som Chapavan. Det fra 331 etter Krist. Sinaiticus, 331 etter Krist. Så har vi Jerome. Han fra 342 etter Krist. Så har vi Alexandrinus, til et handrit som fra 430 etter Krist. Så har du Reims-biblina, fra 1542, som Jesu ettaner gjør du. Etter den første katolska offisiella bibelen, at han vulgate, som Jesu ettaner gjør katolikken. Og Jesu ettaner svarner motstandere av okken protestanten, de vil utrydde okken og drepe okken. Og fikk velsignelse av pavan under 1540 til å gjøre det. Ignatius de Loyola som stående I jesuiterne. Så har vi grisk Nye Testamenter, og det Griesbach, 1805, Lachmann, 1812, Tregelles, 1812, Tischendorf, 1812, og Alford, 1872. At alt satanist skrambel, ur Alexandria. Fullt I gnosticisme og falslæro. Fullt I manglande åren, setningen, halvom versen som utlaten, som mangler hesa linjen her. Så har vi et vestkott og Horst. Tar gjør et griks Nye Testament ut I 1841. Etter hesa linjen her, der hanta sånn tekst ur Alexandria. Og ur tog kommer revised version, 1841 og 1845. ASV, 1908, og så har vi RSV, NASV, LB, NRSV, JB, TEV, NEB, NIV, GNB, NRSV, NAB, CEV, NCV, NBV, HCSB, ISV, ESV, NKJV, og The Message Bible, Jehova vittnebibelen, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Og ur hesar linjen kom altså Jakob Dahl og Victor Danielsen. Først King James. Hon her ivrig. Hette ivelappar ikke. Hette ikke bare, du vet, kvørst anna. Hette en linja, og hette en linja. Hette Guds linja, og hette Satans linja. Victor Dahl har givet dem Satans bibel. Først King James Guds bibel. Dømer Guds bibel jo.
Luther 1545. Die Bibel oder die ganze Heilige Schrift, Alten und Neuen Testaments, nach der deutschen Übersetzung Dr. Martin Luthers, unrevidiert von 1545. Revidera. Det här som vi har här, det här som jag stiger mig till, tar jag har tort. Kong Kristian sin satta Bibel, som ångsten ständer att vara från 1632, men ångsten ständer att vara från 1640, det vill säga arbetet börjar 1632, og mer så sånn livet og funnpussa i 1840. Kjøpt i Tisted og i juli måned 2008. Så har vi her William Tyndale, 1526. Fyrst og fyrir Textus Receptus var prenta og utgivet av enskon. En tøying av Textus Receptus. Og han gjorde trudja utgaver, 1526, 1525, 1526 og så 1534. Så har vi her svensko reformationsbibelna. Fra 1603, etter kong, eller utgiven, altså stola og signa av kong, hvordan heter han? Karl Hins Tölta. Karl Hins Tölta fra 1603. Jeg fikk han av 4 år. Så han har vi også til at som vittnesbord. En annan vittnesbord jeg har til Evangelium Sancta Matteusa. Etter skrøter fra 1823. Her han hever danska teksten her og føreska teksten her av Matteus evangelium. Og ta jeg vil sammenborget her til at jeg har alle kritiske versene nedskriva. Hesen teksten samstemmer vi Textus Receptus, ta gamle dansko, Lutherbibelen og King James 100%. Og han samstemmer slett ikke vi Dal og Victor. Så hette en hotnastøyner under Rettobibelna. Hette en hotnastøyner under King James, første King James. Og hette ikke noen hotnastøyner under den alexandriske bibelna. Det en annen bibel. Så har vi her en norska tøying av King James. Bibelen AV 1611. Utgiven av Gunnar Hjemlestad i 2003. Her han har tøyt King James til norsk, og til så hjelp mer i munn tøyingararbeid. Til at norsk og først, det vet jeg litt, og angstøysene og tokst, og egentlig angstøysene, til i familie, og til den vesturgermanska malatten. Og så har vi også norsk og angstøysene til sånne norrønt. Avleggere av norrønene. Så jeg har alt det her, jeg ser man bare vi og stiger meg et. Så stand jeg egentlig brøtt. Tog har vi skrivet her av titelsøyene. Så løys. Høylega Bibelen, førska King James. Tog etter King James Bibelen AV 1613, AV stender for Authorized Version. Samanbering og råføring vi og tilstolan og brunalige Luthers heilige skrift fra 1545, dansk og kong Kristiansen satte bibelene fra 1640, Øslandsk og Gudbrands bibelene fra 1544, henne har vi av netten, vi fer inn av biblian.is,
och finna Guðbrandsbibeln. Och finns det också jag har också ett lunch till han här jag har ergång till han kvar jag så ju skanna ja. Det har vi också nog efter. Om framtiden förska bibeln. Så hinner förska bibeln har vi brukt till att bruka ord som någon går tøyt, hva det bättre ord Chadal eller Victor, hur har det tøyt handansättningen hvis man manglar ljus i näka. Annars har vi tøyt utlukka King James, men till att hjälpa mig har vi stiga med att hinna. Och så skriver vi här tog søgjene som øyder VII, sujei, innløyende sujei. Han søgjan øyder en fragrøying om en særlig og målslige regler hesarar bøkar. Her endelig vi sier heilige Bibelen, føreska King James, okkara 400 år sankaja reformationsbiblia. Så hetta reformationsbiblian som vi burde ha finnet. Sagt du, jeg kunne ha sagt 500 år, men så har jeg ferdig atter til Erasmus. Jeg ferdig ikke atter til Erasmus. Jeg ferdig atter til King James. Reformationen börjar vid Erasmus och kom så fram till Stefanus och Besa och så kom King James-bibeln. Jeg ferdig ikke atter King James-bibeln. Selv om stiger med av Luther 1545, så sier jeg at føreska King James, det henne jeg har tøyt, tog stille mig i 1611, selv om det kommer ut i 2024. Så det at han føreska tøyingen av King James-bibelen. Tøy dette okkara 400 år sanka i reformationsbibelen, lukka som bretar finner sina endelige reformationsbibler i 1611, og til 413 år siden. Nya testamentet, eller som pastor av først King James, det kom ut i 2011. Akkurat 400 år siden etter at King James-bibelen var kommet ut. Så kan jeg si til. Og at hun akkurat 400 år sanka i reformationsbibelen, ja, hanger også sammen vi tog at fyrre utgave av først King James kom ut i 2016. Just 500 år efter reformationen hände. Hon hände ju i 1516. Ta i Luther nälte såna 55 teser av kyrkjeditten i Worms. Som en protest mot att de färnaskapen av pavan som tar en druva vi. Tar druva en vi att be för dem dejo. Och sälja syndarna fyrtjäring. Det gör det. Jag vill säga vittnesbord om det. Jag vill säga folk visa bröv till att finna från sin katolska präst här det har betalt fyra avlat och i Mexiko och Ärastane och i kauhöjten böla myrskum katolskum London. Tar gera det än. Katolska kyrkjan obetterlig. Hon inte kyrkja Jesus Kristus. Och en kyrkja som lutherska kyrkjan det som siden 1992 har underskrivet et konkordat över årene. Vi Vatikanen om at vi søker bort, vi søker med fingrene altså i munn til munnen med noen, og vi lette alt færre, nu er reformasjonen i stedet, og hun er ikke i stedet. Vi nekker protestanter enn som alltid kommer att protestera, og nu protesterar vi øysene mot lutherske kyrkjene, som ferdig undrat av lorste. Pavarkyrkjan synagoga satans, og paven antikrist. Det så at alle reformatørene. Og hvis jeg tenker ferdig undrat av paven, så skulle det bare djevast ved å kalle det lutheranere. Luther skammast ved det. Han skrev i Eutvoitujut at paven i Rom hin verelig og sanne antikrist. Og han sier at han vært i Rom til han kom atter, så sier han til at om helvete nekastande, så det bant under Rom. Rom bygd av helvete.
Og Vatikanen stender av øynene av Rom, Skjei-fjallet, og til Vatikanfjallet. Og etla passar det ikke, kanskje, men det fjallet som Vatikanen stender av, det navnet merker andamenanar stegi, eller andamenanar fjallet. Det er plass av andamening, spiritismo. Og der kallar pavan for høyleia fægir ditten og datten. Og høyleia fægir finst øynastane i Bibelen til at Jesus kallar god fægir for høyleia fægir. Jeg kallar nekran mann og gjør for høyleia fægir. Det er så godt spottelig som det overhøver færvere. Det er sett en mann og i Guds sted. Og det er just hvert og i Vicarius Filii Dei, eller Vicarius Christi tar sett en mann i Kristi sted, og det er ikke med i Kristi sted. Ikke øyn den øyneste øyn. Så tid som er ferdig under at Pavakirken at de kunne alle sammen vente om, og først, og æren til kunne de skamme dere ned, de kan lost ender. Og først og i King James Bibelen er tilåkningar epistelen. Til haksta og mektigasta prins James, som tøyerne skriva av til sin kong, tar tilåkna og tøyingsna honom, det var han som var signad og sett i gongt. Tøyer til allega som en viring fyrir til konget over under, som var en tryggvande, bibliotryggvande, vinalir vid der kristne, kongur. Tar skriva såleis her. Og henda tar nøgtsøme minkar ikkje etla ferst, men kvønn det veksur og ferst ikkje. Ta I tar skoa at vannlete tja tira hatik møtvis Guds huset, ikkje dragnar etla gongur attura, men kintist meira og meira, og djever seg til kjennar ut omkring og i fjæraste parstun av kristendømme. Vi skriving og i verju av sannløyganen, som hever givet slukt høgg til handa syndarinnar mann, som ikkje vil være grøtt. Kvann sier på der til at skriva syndarinnar mæverin, pavan sjálvan. Han syndarinnar mæverin. Falslæra og søla av syndarna fyrirgjeving og en falsk kyrkja fremur ikke anna enn rævliga synd, hårdøm og svik og stolter og lign og drap. Og det det som jeg kjenner, det det som jeg kjenner til landene som katolske der. Alle som mafiosaner i New York tar alle katolikker og tar fer ut og drepa og skjauta og sånne, men så fer det til en katolskan prest og få syndana fyrirgjeving. Få der syndana fyrirgjeving, I berøver ikke. Det ikke vi god å gjøre det. Det tar prester heller ikke. Ikke nekka som helst. Så spurningen, hva de skriva sånn, hva de så ærvise? Altså stavsetting og tegnsetting og altså nu hun kanskje ikke så tung og faten som hun var, men hva hun stadigvæk sånn, hva kan du ikke gjøre henne ordentlig? Hun ordentlig. Hun ordentlig akkurat som nøyre være. Hva skriver at du se ha? Bare for at skjere meg av fra kyrkene. Og for at vise dere til at dette tan verlige og tan sanna. At det skrampelige det ikke det sanna. Det er simpelthen for at pensla det utsagt og gjøre det klart. Halleluja. Ja. Og PH øsne. Og først og atter til disse reformasjonsbøybene, så øsne den gamle danska, så Kristus skriver vi CH, og fariseer vi PH, øsne i Luthers bøybel, og i Gudbrandsbøybelen, øsne.
Han kan skriva Kristus vi ser ha. Og jeg har spurt en islandsk teolog på det og han sier til at av griskun øyde Kristus Christos, og det byrjar vi en ekse, og det et fyselige og et fysikka, og det kunne best løsast vi en seie og en haie. Det tog det tog gjør det der til. Og ta langt og innløyende så ikke jeg sier til at det er 400 sanka i reformationsbibelen, så skal det skilja sånn at jeg simpelthen stilla meg ui 1630. Og gjørst en av føreska versjon av enske King James av føreskon, her som ferdig atter 1800-tallet og 1600-tallet. Simpelthen. Men jeg vet vel at føringar hadde ikke skriftmalet da, men jeg konstruerer det. Jeg gjør det. Jeg gjør det sånn at jeg gjør 1900-tallet, eller 1800-tallet og 1600-tallet, og en lengan finkur. Er okkur slags vittikun, eller en stryk i det. Det kan alt sammen til lort. Jeg trykker på reformasjonene, og alt det som kommer i 1800-tallet bare en utvattning, en degradering, en latching, en utvattning, alt er bare langt ut. Du har enska deisme og tyska rationalisme, og så kommer darwinisme, og så kommer ditten og datten. Og så enda vi nå i feminisme og atlens ned. Det er frafall. Men kletteren som Guds folk stender av til stadigvæk Guds røyne og varvåtte år som han gav okken av nødgen under reformasjonen, eller savna og funn på seg, og fikk tutt og prenta av ødlund de europeiske malen. Men Bibelen ble også tutt til andre mal. Altså, i Amerika ble King James Bibelen tutt til indianermal. Og Pocahontas var den første som ble løy til herren, løy til freds, så etter til indianerbibelen, så var tutt ur King James. Og King James Bibelen tutt til 631 mal. Det var etter i 2018. Og det nekve troboere ut om heim som velger at tøya King James Bibelen til ta mal i hesten der og det har alltid vært gjørst. Tøya at Guds folk har fullt og fast alit og hvert år, hverja definisjon, hvert år i så Bibelen her. Og her stand jeg, og her kan jeg standa inntil min dødjande det. Og vi nekker ståle, eller angår ståle, til man lykka fort, at jeg sånn innsettlaver at da jeg har sannløygan, så stand jeg her. Og gjøren fløtt. Gjøren fløtt. Det har vært prekva digitally, og det den enn. Og det den Bibelen skal lære. Og her stand jeg, og her kommer jeg standa, altså om vi skal standa ansomatler, så stand jeg her lykka vel. Jeg fløyt i at det, ikke så vel.